ikke noe stress for oss, føler jeg. Det er jo ikke noe... Vi kommer i hvert fall ikke til å stille noen spørsmål. Nei, jeg skal bare spørre hvor ofte folk er med deg, søk og sånt. Hvor lang tid, om det er noe særlig praktisk. Og det kan du jo ikke identifisere meg sånn direkte, så... Så skal jeg få annet å gå gjennom sånn SOS-greie ting på min applikasjon. Er det sånn system og usability skrevet? Ja. Jeg skal gjøre noen til sånn her dum versjon, så at alle kan gå gjennom. Ja. Fordi en Kisa ga meg en gammel master der de hadde brukt smilig fjes i stedet for sånn her rating. Og jeg synes det var ganske morsomt. Ja, det er jo litt galt. Jeg klarte å spille. Jeg klarte å prøve ut den nye vifta mi. Ja, du har ikke prøvd den i går. Nei.